Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan forkorte og forenkle rasjonale uttrykk som inneholder et tredjegradspolynom. La oss se på uttrykket x i tredje minus x i annen minus 4x pluss 4 delt på 2x i annen minus 4x. Det er litt vanskelig å se med en gang, og problemet her er jo dette tredjegradspolynomet som vi har i telleren. Vi ser litt grann på nevneren først her, og ser om vi kan gjøre noe med den. Og her ser vi at vi har faktoren 2x i begge ledda i nevneren, så her kan vi sette den på utsiden. Da skriver vi om igjen. Telleren lar vi stå uforandret, x i tredje minus x i annen minus 4x pluss 4 delt på, da setter vi 2x på utsiden, og da sitter vi igjen med x minus 2. Da har vi to faktorer her, 2x, og så har vi x minus 2. Og for at det skal være mulig å forenkle det uttrykket her, så må jo telleren her være delelig på enten 2x eller x minus 2. Og da kan vi ganske raskt utelukke at den er delelig på 2x, siden vi har dette konstantleddet 4 her. Men x minus 2, det kan være litt interessant. Det vi gjør da, det er altså å sjekke, fordi at hvis x minus 2 er en faktor i uttrykket som står i telleren, da kan vi jo sette x minus 2 lik 0, slik at vi da får x lik 2. Fordi hvis dette er en faktor i telleren, og vi setter dette lik 0, så vil jo dette uttrykket her blir 0, fordi x minus 2 er en faktor i det, hvis vi da setter inn x lik 2. Så da prøver vi det. Da setter vi inn x lik 2, så da får vi 2 i tredje minus 2 i andre minus 4 ganget med 2 pluss 4. Og så sjekker vi om det blir 0, og det gjør det, fordi her har vi 2 i tredje er 8, minus 4 ganger 2 som er 8, og så har vi minus 2 i andre som er 4, og så har vi pluss 4. Så dette er 0, så det er ok. Og da vet vi at x minus 2 er en faktor. Det neste vi da må gjøre er å foreta en polynomdivisjon. Og da setter vi opp telleren, x i tredje minus x i andre minus 4x pluss 4. Det skal da deles på det som vi nå vet er en faktor i det uttrykket her, nemlig x minus 2. Da husker vi kanskje fra tidligere at når vi utførte en polynomdivisjon, så måtte vi se hva må vi gange x med for å få x i tredje. Og det er x i annen, for da får vi x i annen ganget med x. Det er x i tredje. Så må vi også gange med det andre leddet som vi deler på. Så da får vi x i annen ganget med minus 2, så da får vi minus 2 x i annen. Så skal hele det her trekkes fra det uttrykket vi har her oppe, og da får vi x i tredje forsvinner, så får vi minus x i annen minus minus 2 x i annen, og det blir jo da x i annen minus 4 x, da bare fører vi ned det vi sitter hjemme her, pluss 4. Og så gjentar vi prosessen. Hva må vi gange x med for å få x i annen? Jo, da må vi gange det med x, for x ganget med x er x i annen. Så får vi minus 2x, minus 2x. Og så skal vi trekke dette fra det vi har igjen her sånn, og da ser vi at x i annen forsvinner, så får vi minus 4x minus minus 2x. Det blir da sånn som pluss, og da har vi minus 2x pluss 4. Som vi sitter igjen, skal bla litt lenger ned her, sånn at det blir litt lettere å se. Og vi gjentar
Hva må jeg gange x med for å få minus 2x? Jo, det er minus 2. Og minus 2 ganget med x, det er minus 2x. Og minus 2 ganget med minus 2, det er pluss 4. Og da ser vi at dette her blir jo ganske pent, fordi når vi trekker fra her, så ser vi at da sitter vi igjen med 0 i rest. Og ut fra det her så kan vi si at kan skrive her nede. X i tredje minus x i annen minus 4x pluss 4. Det kan skrives om til x i annen. Det er resultatet av polynomdivisjonen pluss x minus 2. Fordi nå vet vi at dette er en faktor i tredje grads polynomet. Og så vet vi også at x minus 2 er en faktor i tredje grads polynomet. Og da kan vi sette opp vårt opprinnelige stykke, nemlig x i tredje minus x i andre minus 4x pluss 4. Og dette skulle deles på 2x i annen minus 4x. Og nå vet vi at telleren kan skrives som x i annen pluss x minus 2 ganget med x minus 2. Og nevneren, hvis vi satte felles faktor 2x på utsiden, så hadde vi x minus 2. Så ser vi at her kan vi forkorte bort x minus 2, både i teller og nevner. Og da sitter vi igjen med x i annen pluss x minus 2 delt på 2x. Og vi har nå forkortet og forenklet det uttrykket så mye vi kan. Men det er klart det blir jo litt regning når vi må både sjekke faktorer og foreta en polynomdivisjon, men holder man tunga rett i munnen, så skal det her gå ganske bra.